går han og begynner nederstå og sånt. Ja, det er bare det. Det er ganske fyller neden ifra oppover. Møte med det som en litt spesiell måte å votere på, altså at vi rett og slett får frem sonenes poeng, og da vil vi jo ettersom avstemningen skjer, se hvordan dette utvikler seg, og om det noen forslag som favorittforslag og får flere toppskår. Noen ganger så holder spenningen seg helt ut, og noen ganger så blir det tydelig etter sånn halvveis. Skal vi starte med voldensonen? Da kommer dere opp, og så bare fremmer dere fra talerstolen poengene. Da begynner dere med det som får ett poeng, altså deres femte prioritet. Sagt og tydelig så får Jeanette lagt det inn i skjema. Og vi som raske i hoderegning kan til og med klare å være raskere enn en skjema her. Ordfører. Vi gir ett poeng til Solvang, vanntrampoliner til Semsvann, Bondivann og Valstrand. Den grei, takk. Ett poeng. Vi gir tre poeng til Risenga, fra grus til gress i Ridderkleiva. Da det notert, flott. Vi gir fem poeng til Solvang sommerkonsert i Asker sentrum. Ja. Vi gir 7 poeng til Volden klatrestativ utenfor rådhuset. Den notert. Det var 7, og da det nummer 10 poeng til. Vi gir 10 poeng til Volden zipline på Sjøstrand. Den grei. Og da hadde dette vært siste stemmer, så hadde vi hatt en fasit allerede nå, men nå kommer Borgensonen, så får vi se hvordan det går. Ta det med ett poeng først. Ja. Ordfører, vi vil gi ett poeng til Solvangs forslag om sommerkonsert i Aske sentrum. Ordfører, vi vil gi 3 poeng til Torsdag sitt forslag om Valstad aktivitetspark. Tre poeng. Ordfører, vi gir 5 poeng til oss selv, sykkelbane, slash rampe, park på Borgen. Det var Borgensonen, ja. Ordfører, vi gir 7 poeng til oppgradering av Holmenskjæret og Hjelmstranda. Og det var forslag nummer, skal vi se, nummer 4. Det det. Ordfører, så gir vi 10 poeng til Solvang på vanntrampoliner til Semsvann, Bondivann og Valstrand. Flott. Takk skal dere ha. Da ligger det foreløpig an til å være ganske jevnt. Da var det Landøya-sonen. Ordfører, vi gir 1 poeng til sykkelbane rampepark på Borgen.
Vi vil 3 poeng til sommerkonsert i Aske sentrum. Takk. Ordfører, vi vil gi 5 poeng til altså sommerkonsert. Nei. Hvor står det? Oh, ja, ja, vi vil gi 5 poeng til selvforsvarskurset for 10. trinn for jenter. Og så vil vi gi 7 poeng til, sånn, til vårt forslag, som låning av baller. Og så vil vi gi 10 poeng til... Så var det 7 poeng til nummer 5? Ja. Ballaktiviteter? Ja, og så vil vi gi 10 poeng til nummer 4, som også vårt... Som oppgradering av Holmenskjæret og Hjelmstranda? Ja. Flott. Tusen takk. Da går vi til hovedgården. Ordfører, vi gir 1 poeng til nummer 6. Skal vi se, da må du si hva det er, eller kan jeg si? Oppgradering av sandvolleyballbaner, 1 poeng. Flott. Vi gir 3 poeng til nummer 13. Og det var selvforsvarskurs. Vi gir 5 poeng til nummer 10. Det er da sommerkonserten. Vi gir 7 poeng til nummer 7. Som fra grus til gress i Ridekleiva. Mm-hmm. Og så gir vi 10 poeng til nummer 4. 10 poeng til nummer 4, og det Holmenskjær og Hjelmstranda oppgradering. Og da ser det ut som i hvert fall ett forslag har fått ganske mange poeng, og det nummer 4. Og så det ett forslag som har fått stemmer fra alle zonene så langt, og det nummer 10. Da det Risenga. Ordfører, vi gir 1 poeng til nummer 5, ballaktiviteter på Holmenskjæret. Mm-hmm. Vi gir 3 poeng til nummer 10, sommerkonsert i Aske sentrum. Vi gir 5 poeng til nummer 9, vanntrampoliner til Semsvann, Bondevann og Valstrand. Vi gir 7 poeng til nummer 8, minihockeymål på Risenga skøytebane. Mm-hmm. Og så gir vi 10 poeng til nummer 7, fra gus til gress, Riddekleiva. Flott. Dere ser det fortsatt en som vel har litt mer enn nummer 2, og ellers så det litt jevnt blant flere her nå. Det solvangssonen. Ordfører, vi gir 1 poeng til forslag 12, Valstad aktivitetspark. Så gir vi 3 poeng til nummer 13, selvforsvarskurs for jenter 10. trinn. Så gir vi 5 poeng til forslag 7, fra grus til gress i Ridderelvkleiva. Ordfører, vi gir 7 poeng til vanntrampoliner. Og så gir vi 10 poeng. Bare 2 sekunder. Hvilket nummer var det igjen? Det nummer 9. Nummer 9. Den får 7 poeng. Og så gir vi 10 poeng til nummer 10, altså sommerkonsert i Aske sentrum. Flott. Den god. Da det igjen. Nå har vi hatt... Det var Risenga. Da var det Solvang. Nei, Solvang har vi hatt. Torstadsonen. Det fordeler seg ganske jevnt ut her nå.
Men så langt så ser det ut som at skulle de to som har mest poeng være de som fikk mest poeng, så ville vi hatt mulighet å innenfor rammen innvilge begge to. Det ser dere. Da var det Torstad. Ordfører, vi gir et poeng til forslag nummer 8, hockeymål på Risenga. Ordfører, vi gir 3 poeng til nummer 9, vanntrampoline. Ordfører, vi gir 5 poeng til nummer 13, selvforsvarskurs for jenter i 10. trinn. Ordfører, vi gir 7 poeng til nummer 10, sommerkonsert. Hva da? Ordfører, vi gir 10 poeng til nummer 12, Valstad aktivitetspark. Flott. Da er det siste og avgjørende stemmer. Så får vi se på poengfordelingen og rammen vår og se hvordan det slår ut. Ordfører, vi gir 1 poeng til Torstad, selvforsvarskurs for jenter. Og så gir vi 3 poeng til Borgensoden, sykkelbane/rampepark på Borgen. Og så gir vi 5 poeng til Risengasonen fra grus til gress i Ryddekleiva. Ja, nå drar du ut spenningen her da. Og så 7 poeng til nummer 11. Nummer 11 for 7. Og 10 poeng til forslag 4. Og da, jeg er litt nærsynt, så jeg ser ikke den tavla så godt, så jeg må ha det på PC-en her. Men hvis vi nå ser på forslagene, så ser vi veldig fort at det forslaget som har fått flest stemmer av de unges kommunestyret, er oppgradering av Holmenskjæret og Hjellumstranda med 37 poeng. Og det er første prioriteten. Og da tror jeg vi skal rett og slett gå til saken, dere, for nå skal vi gjøre voteringen riktig. Og da skal vi få frem altså de unges kommunestyret fordeler 300 000 som stilles til rådighet for 2018 på følgende måte. Og da innenfor rammen på 300 000 så er det første prioritet nummer 4, oppgradering av Holmenskjær og Hjellumstranda. Da er det vedtatt enstemmig av de unges kommunestyret. Så går vi til det som har fått nest flest stemmer. Det er sommerkonserten. Det er andre prioriteten med 34 poeng. Og det koster altså 50 000 kroner. Og da ser vi at 140 pluss 50 000, det er 190 000. Så fortsatt har vi muligheten for å innvilge det. Så da er det kommunestyrets vilje at vi også får gjennomført sommerkonsert i Asker sentrum. Enstemmig. Da har vi fått 2 tiltak. Og så har vi den som fikk tredje mest poeng, var med 30 poeng fra grus til gress i Ridderkleiva. Og da ser dere at 150 000 og 190 000, det er utenfor rammen til de unges kommunestyret. Det blir 340 000 kroner. Så det betyr at de unges kommunestyret kan ikke innenfor rammen få til tredje prioriteten sin. Det er sånn det slår ut med en sånn type votering. Og da er det ikke vedtatt. Og vi må gå videre til en som fikk ikke så veldig langt unna i poeng. Nummer 9, vanntrampoline. Men den ser dere jo også har samme kostnadsramme, 150 000. Så det får man altså da heller ikke til innenfor rammen. Og da er den neste selvforsvarskurs for jenter på 10. trinn med 17 poeng. Og det er 100 000 kroner. Og vi har brukt 190 000, og da ser dere at vi tilsammen får gjennomført det forslaget. Og da har vi brukt 290 000 kroner.
Og hvis de unges kommunestyre enige at dette en riktig fremgangsmåte, innenfor den rammen man har, så strengt det jo, så det dette forslaget som blir vedtatt. Og dere, da har vi 10 000 kroner igjen innenfor rammen, og hvis vi går da videre ned på listen av prioriteringene, så det 14 poeng, men det en alt for dyrt forslag med Hvalstad aktivitetspark 200 000, det gikk ikke. 10 poeng også for kostbart med 143 000 til Zipline. 9 poeng, 300 000. 8 poeng, 4400 ballaktiviteter på Holmenskjæret. Og det to jevnstore med 8 poeng hver. Det veldig fristende for ordføreren nå å si at de to synes jeg vi skal vedta gjennomføres, og så får heller ordføreren spe på innenfor sin fullmakt. Hvordan går det, Bjørn Erik? Jeg har ikke noen stor fullmakt. Jeg har faktisk inntil 10 000 kroner, som jeg kan bruke en sjelden gang. Og det synes jeg det verdt når de unges kommunestyret har gjort en så solid jobb. Dette to forslag som ønsket likt av de unges kommunestyret. De unges kommunestyret med at vi vedtar begge to? Da får dere gjennomslag også for mini-hockeymål på Risenga. Og dere får gjennomslag for ballaktiviteter på Holmenskjæret. Masse flott aktivitet, og det vedtatt. Og da gratulerer jeg de unges kommunestyret med vel gjennomført bevilgningsmøte. Flotte tiltak som nå skal gjennomføres etter dette møtet i dag. Og før vi går fra hverandre, så, for dette jo siste møte for dere som valgte representanter i de unges kommunestyret, så vil jeg takke hver og en av dere for den innsatsen dere har gjort dette skoleåret. Det veldig flott for oss å ha et sånt fora som dette. Det ligger mye arbeid bak fra dere selvfølgelig, men også fra alle de voksne fra skolene som bidrar inn, så vi får gjennomført disse møtene på en så god måte. Tusen takk. Og så skal vi ha en kåring. Og den zonen som skal kåres nå da altså beste stand, og det må jeg også bare si, at det vi har sett der ute i dag av forberedelser til stands har vært fantastisk flott. Utrolig mye godt arbeid. Og juryen skal få lov å komme frem, og det skal være dere to fra kommunalt elevråd. Og den zonen som nå da ropes opp kan komme og plassere seg her på trappene, så tar jeg på meg ordførerkjede, vi tar et bilde med juryen og dere, og så får dere utdelt diplom, attester og en kopp som et lite symbol og et minne. Og den attesten dere ville jeg tatt vare på hvis jeg var dere. Hvis dere skal søke videre studier senere i livet, så det ofte det å legge ved attester på frivillig arbeid kan bidra særlig utlandet, kan telle som når du søker og får innpass på skoler. Så det ikke så dumt å ta med seg at man har gjort en innsats på vegne av fellesskapet og for barn og unge i Asker gjennom de unges kommunestyret. Men da juryen først. Hvilken stand av alle disse flotte standene skal få førsteprisen? Halvveis røpet gjennom bildet. Dere har en liten begrunnelse også. Ja da. Ja. Ja. Det var jo veldig... Der kommer det, tror jeg. Sånn. Nei, det gjør ikke. Men jeg kan dra det, vent da. Ja. Der den. Her kommer den. Da skal jeg bare... Lukke øynene litt. Lukke øynene alle sammen. Lukke øynene. Bare lukke øynene, ikke snikket det. Skjønt deg. Sånn. Ja, kriteriet.
serien, ja. Ordfører, vi har nå bestemt hvilken stand som da har vunnet. Og som dere ser på skjermen, så det kriteriene vi har dømt ut fra. Ja. Og juryen har da vært Elisabeth Augdal og Terje Larsen, og Bjørn Erik Olsen, og så meg og Ingunn Kjellstad Vettre fra kommunalt elevråd. Vi har hatt en veldig vanskelig jobb i juryen i år. Alle standene har vært veldig, veldig bra. Det har vært veldig godt forberedt og veldig fine og kreative stander. Og zonen som da vinner for beste stand får selvfølgelig premie. Og disse får kinobilletter, og de må da komme opp slik som Lene sa. Men først skal vi kåre en andre og tredje plass, og disse zonene trenger ikke å komme opp, men vi må gi applaus til alle. Okay. Tredjeplassen. Zonen utmørker seg med en ryddig og fargerik stand, som tydelig viser sammenheng med det arrangementet de gjerne vil gjennomføre. Gratulerer til Solvang-zonen. Så det andreplassen. Denne zonen utmørker seg med klar sammenheng mellom forslaget og standen, og den enkel og kreativ og inviterer ikke bare til å se, men også til å føle forslaget. Gratulerer til Risinga-zonen. Og da kommer vi altså til vinnerne av årets stand. Zonen har en pen, ryddig og innholdrik stand med mange effekter som sammen gir et innbydende inntrykk. Standen peker direkte på følelsen man vil oppnå hvis forslaget blir vedtatt. Vi settes i sommerstemning og gleder oss veldig til strandlivet som kommer. Kom opp og få premie. Gratulerer så mye til Hovedgårdszonen. Og dere, mens vi venter på at diplomene og koppene kommer, og så skal jeg rope opp zonevis, og dere kommer opp, så vi får ta et bilde av alle zonene, for det synes vi hyggelig å ha et minne fra. Så har jeg også tatt på meg ordførerkjede, og da vet dere at vi har et kommunevåpen i Asker. Det de tre askekallene. Og jeg håper dere, jeg tror alle skolene har fått med seg, at det nå også har vært en konkurranse om hva som skal bli nye Askers nye kommunevåpen. Torsdag morgen så blir det offentlig 10 av de som plukket ut av juryen som skal legges ut i avstemning blant alle innbyggerne. Der kan dere også være med å stemme. Og de tre beste som innbyggerne kårer, og som juryen også med på å kåre, skal videre til den nemnda som har ansvar for arbeidet med nye Asker, og så skal vi få et nytt kommunevåpen. Så dere kan glede dere til torsdag morgen, og jeg håper dere vil engasjere dere og avgi stemmer på nettet. Det en nettavstemning. Men da skal dere få diplomer også.
Skal vi ta det zonevis da? Da tar vi voldenzonen først. Som kan komme opp hit. Talk.
Jeg ser rumpa på. Ja, ok. Vold Montessori, Rødingen skole, Steiner skolen, Solberg og Alternativ skolen har alltid bare hatt en elev. Ok. Og det å kunne antall elever på skolen, ja. Det skal bare ikke gjøre noe med dagen. Ja. Det neste Neste er Bogården. Nei, den fått. Risenga! Det sier jeg fra til hele læreren. Risenga! Men begge får komme da til å få det blod hvis de vil. Hun... Når de kommer ned, det går bra. Det har vært her. Oda. Det er Martine Oda I hvert fall. Risenga det Solvang? Jo! Har ikke de vært det? Lene, kan vi ta bilde med alle elevene der? Ja, selvfølgelig. Solvang da? Det kan vi se på.
for det siste året. Han er fra en egen Thailand, han skal jo vite på Norges jord nå. Der, sånn ja. Men der var det mange som ikke var, og vi var opp. Vi skal være her. Takk for vår innsats. Ja, er det greit? Ja, sånn dette. Vinket du på meg? Ja, ja, jeg trodde du vinket på meg. Nei.